Takk for det, president. Jeg har da følgende spørsmål til forsknings- og høyere utdanningsministeren. Mange reiser til utlandet for å studere medisin. Noen av disse ønsker av forskjellige grunner å fullføre studiene her hjemme. Tilbakemeldinger viser at disse møter et system som ikke er imøtekommende. Svaret er at det ikke finnes ledige plasser å gå inn på for eksempel 3. eller 4. år, selv om vi vet at studenter går ut av studiene underveis. Ønsket kompetanse blir ikke fullført, og ressurspersoner gjøres til klienter. Vil statsråden gå i dialog med universitetene for å få på plass et system for å fylle opp ledige plasser? Statsråd Tora Aasland, vær så god. Mitt utgangspunkt vil alltid være å tilby flest mulig mennesker den utdanningen de ønsker. Det er viktig både for hver enkelt og for samfunnet. Regjeringen har da også opprettet mange nye studieplasser de siste årene. Når det gjelder opptak til 3. eller 4. studieåret på medisin, som representanten spør om, så vil jeg først presisere følgende. Det er institusjonene som vurderer om studenter som har tatt tidligere studieår i utlandet, skal kunne tas opp på norske utdanningsinstitusjoner. Dette er en faglig vurdering som gjøres på institusjonene, og som Kunnskapsdepartementet ikke kan overprøve. Institusjonenes erfaringer viser at studieplanene i medisin er så forskjellige fra land til land at det er faglig vanskelig å ta imot studenter fra utlandet midt i studieløpet. I tillegg opplever de medisinske fakultetene i Norge hvert år mange flere kvalifiserte søkere enn studieplasser, og svært få studenter faller fra under studiene. Derfor er det få ledige studieplasser på for eksempel 3. og 4. året på medisin i Norge. Til sammen gir dette en situasjon der det er lite hensiktsmessig for institusjonene våre å tilrettelegge for et forkortet studieløp for norske studenter som har studert delvis medisin i utlandet. Det er også generelt vanlig at institusjonene overbooker opptaket fordi noen faller fra underveis. Det kan ofte være noe lavere kapasitet senere i studiet enn ved oppstart, slik at frafall rett og slett ikke gir ledige plasser. Jeg vil også legge til at de som tar utdanning i utlandet på et tidligere stadium, ofte ikke har nådd opp i konkurransen om studieplassene ved de norske institusjonene. Jeg mener det er riktig å prioritere ressursene i forhold til dem som er tatt opp gjennom det ordinære opptaket. Som jeg sa innledningsvis, ønsker jeg å legge til rette for at flest mulig kan ta høyere utdanning, men medisinutdanningen er kostnadskrevende, og det er slik at ikke alle får studere akkurat det de ønsker, og der de ønsker. Svein Harberg til tilleggsspørsmål. Takk, president. Jeg takker for svaret, som jeg for så vidt var forberedt på ville bli akkurat slik. Jeg har ikke stilt spørsmål om at vi skal gå inn og overprøve den faglige vurderingen. Den skal selvfølgelig være hos universitetene. Og det vi snakker om her, det er å ha et system som bruker de mulighetene som er der er ledige hull. Og det finnes ledige hull. Jeg har flere saker der det har vært dokumentert helt konkret studenter som har gått ut av studiet. Der er ledige plasser, der er altså andre som vil inn, men universitetet sier nei, sånn gjør vi det ikke i Norge. Vi har ikke noe system for å holde orden på det, så her må en bare søke på ordinært opptak fra starten av. Syns virkelig statsråden det er en god måte å utnytte ressursene på? Statsråd Tora Aasland. Det kan nok være litt ulike tilbakemeldinger man får på slike spørsmål. Departementet har også en løpende oversikt over nettopp det representanten her spør om, nemlig at det er noen som faller fra underveis. Og jeg vil presisere at det er svært få innenfor medisinstudiet som faller fra, fordi det er attraktivt og fordi det er vanskelig å komme inn. Dessuten så er det ofte slik at selv om det skulle falle fra noen få underveis, så betyr ikke det nødvendigvis at det er ledig kapasitet til å ta opp flere, fordi man ofte, som jeg sa i innlegget mitt, har overbooket, altså har tatt inn kanskje litt flere enn det man egentlig skulle. Så det jeg vil gjenta det, at vi vil prioritere de studentene som faktisk har kommet inn på disse studiene i Norge, og situasjonen er også slik at det vil være rimelig god dekning av leger i årene fremover, og derfor er ikke det et av de studiene hvor det er et veldig stort behov for å få flere utdannet enn de vi klarer i Norge, og de som ordinært gjennomfører studiene sine i utlandet. Svein Harberg til andre oppfølgingsspørsmål. Ja, president, jeg er overrasket over at statsråden har råd til å la potensielle studenter unnslippe. Jeg skal nevne et eksempel. Geir
som en av de flere som har henvendt seg til meg. Han utdannet fysioterapeut og legemiddelkonsulent. Så startet han på medisinstudiet, og av forskjellige grunner så ville han ta det i utlandet, men etter 3 år så ville han hjem igjen. Der møtte han altså dette systemet som sa at det var ikke plass til han. Det betyr at etter en stund så begynte studielånet å telle. Stipendet ble gjort opp til lån. Han måtte ta flere jobber for å betale dette, og ble psykisk utslutt. Han havnet i Nav-systemet. Han har jobbet hele tiden for å komme inn på 4. år på medisinstudiet, men avvises totalt. I dag er han tilbudt omskolering gjennom Nav. Han kan altså få en full ny utdanning gjennom Nav, men vi kan ikke hjelpe han inn til å avslutte medisinstudiet ved å ta han inn på 4. år der det er ledige plasser og kompetansen er godkjent. Kan statsråden forsvare det? Statsråd Aasland, vær så god. President, jeg regner med at representanten har stor respekt for at representant og statsråd ikke kan diskutere enkeltsaker her fra Stortingets talerstol. Vi snakker om system som eventuelt skulle hindre nettopp den utfordringen representanten tar opp, og det er det jeg forholder meg til. Det er også slik at de tilbakemeldingene jeg har fått, viser at det er ganske få dette er snakk om, og at det er også ganske vanskelig å få brukt plasser som eventuelt måtte være ledige, som til å fylle opp med studenter som har tatt deler av studiene sine i utlandet. Så jeg vil holde fast ved mitt utgangspunkt. Vi trenger selvfølgelig gode personer med medisinsk kompetanse som er utdannet både i Norge og utlandet, men det er en rettferdighet og en rimelighet i det systemet vi har, som da prioriterer de som i utgangspunktet er kommet inn ved norske læresteder, men som selvfølgelig som nasjon som har behov for helsepersonell, også tar imot studenter som har gjort studiene sine i utlandet.